Dette del 2 av den første forelesningen av 3 om kvalitativ metode for emnet MGVM 4100 ved OsloMet. Vi kommet til datainnsamlingen. La meg først si hvorfor jeg har satt det i anførselstegn. Saken at det varierer veldig om det gir mening å si at man samler inn data. Altså underforstått noe som allerede der. I dokumentanalyse kan man kanskje si det sånn, at man samler for eksempel gamle eksamensoppgaver som man vil analysere. Men selv da snakker mange om å skape sitt datasett. I intervju og observasjon har forskeren definitivt ikke bare en passiv rolle i å samle inn data. Dataene samskapes sammen med informantene. Men ordet datainnsamling brukes så mye at jeg bruker det jeg også. Jeg vil først si litt overordnet om de valgene som må gjøres. Og så tar jeg intervju og observasjon for seg, hver for seg, i neste omgang. Før vi velger de konkrete informantene, så må vi bestemme hvilken strategi vi skal velge for valget av informanter. Og Flyvbjerg har en fin oversikt på side 475 i sin artikkel, som gjelder case-studier. Men vi kan tenke likt i andre typer studier. Han skiller mellom tilfeldig utvalg og informasjonsorientert utvalg. Tilfeldig utvalg har vi jobbet mye med i kvantitativ metode, så her tar jeg bare med informasjonsorientert utvalg, hvor du velger case ut fra hva slags informasjon de vil gi. Jeg hadde en masterstudent for noen år siden som ville studere hvordan man kan jobbe med algoritmisk tenkning i matematikk i småskolen. Hun ønsket ekstreme lærere, i betydningen lærere som har jobbet lenge med dette, og hun valgte å gjøre datainnsamling i Danmark, hvor det har vært en del av læreplanene lenge. En annen masterstudent ville se på hvordan lærere forsto begrepet dybdelæring. I et slikt prosjekt vil det være mer nærliggende å velge mest mulig forskjellige lærere for å få dekket en bredde av begreper. De to siste kategoriene til Flyvbjerg vil jeg nok si kan være spesialtilfeller av ekstreme atypiske case. Skal du studere hva det kan være mulig å få til med digitale hjelpemidler i et musikkklasserom, så kan det være interessant å velge en skole som har hatt råd til å kjøpe og prøve ut mye forskjellig. Ut fra logikken av at hvis ikke de får det til heller, så får vel ikke en fattig skole uten utstyr det til heller. Og hvis en skole har ekstremt gode resultater, kan det naturligvis være interessant å studere den som eksempel. I tillegg må man jo tenke på forskningsetikken underveis. Du kan for eksempel ikke forske på egen arbeidsplass uten at det diskuteres i teksten. Og da kan det komme i konflikt med krav om anonymisering. Og valg av informanter henger jo også sammen med det å bli godt kjent uten å miste den kritiske distansen. En tilleggsvurdering er knyttet til det å gjøre datainnsamling på et språk man ikke behersker så godt. Det kan gjelde hvis man har lyst til å gjøre datainnsamling i forbindelse med opphold i utlandet, eller at man vil gjøre intervjuer med elever som ikke har norsk som morsmål. Man mister noe hvis man bruker tolk, men det gjør man også hvis informanten må bruke et annet språk enn morsmålet sitt. Noe av det samme gjelder for valg av dokumenter til dokumentanalyse, for eksempel. Hvis du skal analysere lærebøker i faget ditt, er det for eksempel et spørsmål om du bør velge de mest ulike eller de mest vanlige. Men det finnes også en strategi som kalles «anything you can lay your hands on», eller bekvemmelighetsutvalg. I mange tilfeller har du kanskje ikke så mye valg, og du må bare ta det som tilgjengelig, som mulig å få tak i. Sånn det jo litt med tilgang til skoler også. Vi kan ikke alltid velge fritt, selv om vi har noen ønsker om hvem vi vil ha med. Noen overordnede spørsmål til. Som nevnt tidligere så handler metode en del om balansen mellom distans og nærhet. Og det handler om balansen mellom det forhåndsplanlagte og det som dukker opp. I intervju dukker dette opp når vi skal velge om vi skal ha intervju i form av fastlagte spørsmål,
strukturert eller i form av en fri samtale, ustrukturert. De fleste velger semistrukturert, men det ordet sier jo egentlig bare at det er en viss struktur og at vi kan avvike fra denne, men den sier ikke nøyaktig hvor vi legger den balansen. Så det må vi tenke over. I observasjon har vi også strukturert, ustrukturert. Men vi må også tenke over på forhånd om vi vil være deltagende i situasjonen, eller om vi vil sitte passivt og se på, ikke deltagende. Og også her er det mulig å velge en mellomting. Når vi skal ha intervju, så lager vi først en intervjuguide, og i observasjon lager vi kanskje et observasjonsskjema. I begge tilfeller bør vi prøve ut disse for å se om de fungerer før vi faktisk starter datainnsamlingen. Og vi må naturligvis bestemme oss for hvordan datainnsamlingen skal dokumenteres. Og i den forbindelse må vi teste ut utstyret, enten det er lydopptakere, videokameraer eller annet. Før vi starter på datainnsamlingen må vi også tenke gjennom alle de forskningsetiske spørsmålene, som henger sammen med alle de andre punktene i forberedelsene. Jeg skal komme inn på noen sånne spørsmål knyttet til valg av rolle, for eksempel. Ved planlegging av intervju, nå går jeg altså over til å diskutere intervju litt, og så skal jeg snakke om observasjon etterpå. Men ved planlegging av intervju må man ta stilling til, skal jeg ha enkeltintervjuer eller fokusgruppeintervjuer? I fokusgruppeintervjuer får du mange tale samtidig. Men informantene kan naturligvis påvirke hverandre. De kan bli overkjørt av hverandre eller inspirere hverandre. Valget kommer an på hva du vil ha ut av intervjuet. Antallet intervjuer du skal ha kommer an på hva du trenger intervjuene til, men du kan heldigvis ombestemme deg underveis. Når det gjelder type utvalg, så er det altså som i kvantitativ metode at utvalget er viktig. Vi har sjelden tilfeldig utvalg i kvalitativ metode, og det er mer vanlig med strategisk utvalg, altså de vi mener er mest interessante. Dette har jeg nettopp snakket om, men vi kan altså ha variasjonsutvelgelse som går ut på å velge en mest mulig forskjellige informanter for å få en bredde, eller vi kan ha typeutvelgelse for å finne de mest typiske. Eller bekvemmelighetsutvelgelse, da, at vi velger de som er lett å få tak i. Det går også an med snøballutvelgelse, at informantene tipser om andre som vi kan snakke med, som har greie på det samme. Og så bør vi naturligvis tenke over hvordan i all verden vi skal klare å få disse folka vi vil snakke med i tale. Det finnes også ulike formål med intervjuer. Ønsker du fakta fra de du intervjuer? Eller er det deres oppfatning av kanskje et begrep du er ute etter? Ønsker du tilgang til intervjupersonenes historier, narrativer, som vi ofte kaller det? Eller ønsker du å finne ut av intervjupersonens diskurser, måter å snakke om temaer på? I fagdidaktikken ønsker vi ofte å få vite hvordan elever tenker faglig, og en form for intervju er det oppgavebaserte intervjuet, hvor eleven jobber med en oppgave og intervjues underveis eller etterpå. I forskning på lærere er det ganske mange som driver med videostøttede intervjuer, hvor intervjuet handler om hendelser i undervisningen, og hvor video fra undervisningen er et hjelpemiddel i diskusjonen. I planleggingen må vi lage samtykkeskjema, vi må tenke over om vi skal ha opptak av intervjuene, som ofte er nødvendig, og reglene for det er blitt strenge. Da må vi sette oss inn i personvernreglene og direktivet GDPR og søke NSD eller SIKT, da, som det heter nå. Vi må naturligvis også planlegge hvor vi skal møte informantene, eller om vi kan gjøre intervjuene på e-post eller telefon. Og valget her påvirker også kvaliteten av dataene vi får. Men det vi legger aller mest krefter i er gjerne intervjuguiden. Vi velger gjerne såkalte semistrukturerte intervjuer, som vi allerede har sagt, altså at vi har spørsmålene klare på forhånd, men at vi er åpne for at vi kan ta dem i en annen rekkefølge, hoppe over noen, stille noen tilleggsspørsmål.
Dette er da en mellomting mellom helt strukturert intervju, hvor alt er helt fastlåst, og et helt åpent intervju, hvor spørsmålene lages underveis. Kapittel 6 hos Kvale og Brinkmann går grundig inn på mange aspekter ved planlegging av intervju. Alt det vi snakker om her, både intervjuformen og intervjuerens rolle, avhenger av problemstillingen. Samtidig som vi forskere må finne en form som passer til oss. Det finnes en masse tips om hvordan vi skal lage den intervjuguiden, og mange av dem handler rett og slett om generelle råd for å få en samtale til å gli. Still enkle spørsmål på starten, unngå ja-nei-spørsmål, og unngå kompliserte ord og faguttrykk. Det med faguttrykk er riktignok lettere sagt enn gjort. Intervjuguiden bygger jo naturligvis på teorigjennomgangen. Så det du faktisk lurer på er gjerne knytta til noen teoretiske begreper, som du ikke nødvendigvis kan gå ut fra at intervjudeltakeren kjenner til, informanten. I Kvale og Brinkmann siteres Jean Leiv på at hun en gang brukte 4 måneder på å finne ut hvordan hun kunne spørre om et konkret begrep fra teorien. Dette heter da for øvrig operasjonalisering. Hvis vi stiller ledende spørsmål helt på starten av intervjuet, så vil vi ha forurensa hele intervjuet. Men hvis vi stiller ledende spørsmål på slutten, så er det naturligvis bare slutten av intervjuet som på en måte blir forurensa. Altså, da har jo informanten snakket uavhengig av det ledende spørsmålet på starten av intervjuet. Og på slutten kan vi også stille spørsmål om ting som du stusser på i det intervjupersonen har sagt, men som det er vanskelig å planlegge i intervjuguiden. Og du kan fortelle hva du opplever at informanten har sagt, og be om reaksjoner og utdypninger. Sånn kan du unngå at du blir sittende med et skjevt inntrykk av hva som er blitt sagt. Det er naturligvis også en del forskningsetiske sider ved det å intervjue. Skal man sette det på spissen, så har forskeren mye styring, både med hva informanten får lov til å si, siden det er forskeren som stiller spørsmålene, og så er det forskeren som tolker hva informanten har sagt etterpå. Så dette ansvaret og den makta må vi være bevisst. Her er et eksempel på en intervjuguide fra et av mine egne prosjekter. Det er sikkert ganske smått, men intervjuguiden følger stort sett rådene fra forrige side, med noen enkle faktaspørsmål først, etter at jeg har sagt litt om prosjektet. Så spørsmål om egne erfaringer, før mer spissede spørsmål. Spørsmålene unngår fagspråk, og på slutten gir jeg min tolkning og stiller også noen spørsmål om hvordan intervjusituasjonen ble opplevd. Dere ser dessuten at dette er intervjuguide fra intervju nummer 4. Den ble litt justert på vei fra nummer 1 til nummer 4. I tidligere forskning, som jeg leste som del av det prosjektet, så var det mange ideer om hva som er poenget med matematikkhistorie i matematikkundervisningen. I denne intervjuguiden er det sentrale spørsmålet bortgjemt som et spørsmål om hva som fungerer, og hva vil det si at det fungerer. Et funn i tidligere forskning er f.eks. at matematikkhistorie kan ses på som et mål i seg sjøl, eller som et verktøy for å lære matematikk. Og det valgte jeg den gang å spørre om helt direkte, i et eget spørsmål. Kanskje jeg heller burde spurt mer åpent. Og bare for å berolige dere, så ble da disse intervjuene de ble til en artikkel som ble publisert i en bok av MAA, Mathematical Association of America. Også for observasjon så må man finne ut strategier for å velge hvor man vil observere osv., som vi har snakket om generelt. Og også her må vi operasjonalisere begrepene våre. Mens vi i et intervju må finne ut hvordan vi skal klare å stille informanten et spørsmål som bringer et teoretisk begrep i spill, så må vi i observasjon finne ut hvordan vi kan observere et begrep i gåseøynene. La oss si at jeg er opptatt av motivasjon.
Hva er det jeg kan se i et klasserom som jeg skal kunne anta er et signal om at vedkommende er motivert? Det må jeg tenke over, gjerne på forhånd. Tabell 6.2 i den neon-oransje boka og utfylt versjon i tabell 6.3 i samme boka gir en fin oversikt over spørsmål som man må stille seg. Jeg vil trekke fram det med observasjonsrolle. I hvilken grad skal observatøren delta i det som skjer? Tenk deg at du skal observere elevaktiviteter i klasserommet i ditt fag. Hvordan tenker du at din rolle bør være? Vil du sitte i ro? Vil du gå rundt og lytte? Vil du sette deg ned med noen elever og snakke med dem? Tenk på det i noen sekunder. Ta eventuelt og pause videoen. Det er åpenbart lettere å notere og holde en kritisk distanse hvis man sitter i et hjørne av klasserommet og ikke snakker med noen. Men samtidig føler du klasserommet mer på kroppen og kommer mer inn i situasjonene hvis du går rundt og hjelper. Det er ikke noe enten eller her. Kan du finne en deltakerrolle som gjør at du får gode notater på det som er viktigst for deg, mens du er passe deltakende i faser av undervisningen hvor det ikke er så mye å notere, kanskje? En måte å oppføre deg på som gir deg mest innsikt i hva som skjer uten at det forstyrrer for mye? Hvis du skal sitte i ro, så må du tenke over hvor du vil plassere deg i klasserommet. Du bør naturligvis plassere deg så du ser mest mulig av det du skal observere, men samtidig må du plassere deg så du i minst mulig grad forstyrrer undervisningen. Elever kan naturligvis bli distrahert av at du sitter og ser på dem og noterer. Har du kameraer og mikrofoner, gjelder det samme. Det er ikke noe poeng å ta opp lyd og bilder hvis de ikke fanger opp godt nok det som blir sagt. Men det er heller ikke noe poeng hvis de bare observerer at elevene blir distrahert av kamera og mikrofon. Mye av dette handler altså, som sagt, om vekselvirkningen mellom nærhet og distanse. Noen kaller det også innenfrablikk og utenfrablikk. Hva gjør du i pausene, for eksempel? Katrine Fangen skriver at det kan være viktig å komme seg unna og få noen minutter for seg selv og samle tankene og rydde litt i noen notater. Men det kan også være viktig å være med i friminuttet og se elevene i en annen kontekst i skolegården. Fangen tar også til orde for at observasjonsrollen må tilpasses etter personlige ferdigheter. Det er klart, i en skolekontekst så kan det innebære at det ikke har så veldig mye hensikt at jeg går rundt og hjelper i en kinesisk time, siden jeg bare kan 4-5 ord på kinesisk. Da kanskje jeg heller skal gjemme meg bort. Du bør ha tenkt gjennom dette godt i forkant, men likevel kan det dukke opp ting som gjør at du må justere etter hvert. Hva hvis du er en ikke-deltagende observatør og en elev begynner å gråte en meter unna deg? Sitter du stille og noterer elev gråter? Og hva hvis du er deltagende observatør og merker at elevene ser på deg som en av lærerne og forteller deg noe som du som lærer ville ha måttet ta tak i hvis du var lærer, men som du som forsker ikke kan gjøre noe med? Hva gjør du da? Det kan i det minste hjelpe å ha tenkt gjennom slike ting på forhånd. Det finnes jo også klasseromsforskning hvor forskeren intervenerer, altså gjør et eller annet, har et undervisningsopplegg som lærer. De samme dilemmaene gjelder da, og flere andre. At du har både en lærer, da har du kanskje både en lærerrolle for elevene og en forskerrolle om å håndtere det. Dalland, Hølland og Mifsud viser at det er et kontinuum fra strukturert til ustrukturert observasjon. Rent strukturert observasjon, det kan være observasjon hvor vi har veldig detaljerte rubrikker som vi skal krysse av i eller skrive i, mens rent ustrukturert observasjon kan være blanke ark hvor vi bare beskriver fort. Standardiserte protokoller kan være veldig fint hvis det er mange forskere, og man er opptatt av å observere mest mulig likt. Og datamaterialet man får kan da også egne seg til kvantitativ behandling. Det finnes en del store klasseromstudier som bruker det, som kan si noe
generelt også om hvordan undervisning foregår i Norge. Omvendt så er observasjonsnotater fint for å få med seg viktig kontekst, som du kanskje blir klar over der og da, og ikke hadde hatt mulighet til å lage en rubrikk for uansett. I observasjon er det veldig viktig å skille mellom hva som faktisk skjer i gåseøynene, og våre tolkninger av det. Det er fint å tolke, men når vi i ettertid skal prøve å tolke på nytt hva vi har sett, så holder det ikke at det i notatene står at elevene ble frustrerte. Det er en tolkning av noe vi har sett og hørt. Så i etterkant så trenger vi detaljerte beskrivelser av hva som skjedde som utløste den tolkningen vår. Var det det at elevene snakket høyere, gikk brått bort fra læreren, satte seg stille i en krok? Hva var det som gjorde at vi der og da tenkte at de ble frustrerte? I tillegg til beskrivelser og tolkninger, så er det også nyttig å notere andre ting som skjer. Fikk du en ubehagelig SMS fra en medstudent rett før du skulle observere? Så noter det. Det kan være fint å tenke over i ettertid om det kan ha påvirket ditt fokus på noen måte. Meningen med det er ikke at forskeren holder på med tre dokumenter parallelt, men bare at det er viktig å se forskjell på de tre typene informasjon. De tre typene notater kan man arbeide med under og etter observasjonen, men i planleggingsfasen er det vel spesielt viktig å tenke på hva man skal notere under selve observasjonen. I klasseromsforskning er det ganske vanlig å notere underveis, så jeg kaller det man noterer på for observasjonsskjema. På et slikt skjema kan det være alle slags notater, altså inkludert disse tre typene. Og når jeg sier at det er vanlig å notere underveis, så gjelder det også selv om man har videokameraer og sånn, så vil man ofte sitte og notere i tillegg for å få med ting som kanskje ikke videokamera fanger opp. Det er lett å bli overveldet av inntrykk første gang man skal observere, og ikke minst gjelder det i klasserom hvor det skjer veldig mye forskjellig. Vi kan bli helt fascinert av alt som skjer, som ikke læreren får med seg, for eksempel. Men det kan være like mye vi ikke får med oss når vi sitter og observerer. Derfor er det veldig viktig å vite hva vi skal fokusere på. Er det elever eller læreren? Er det kommunikasjonen læreren har med elevene? Er det bruk av fysiske objekter? Er det klasseledelsen eller det faglige innholdet? Og så er det da svært viktig å ha satt seg inn i den viktigste teorien før man begynner å observere. Hvis du har gjennomført observasjonene og deretter kommer over en teori som legger veldig vekt på kroppsspråkets rolle i kommunikasjon, eller om bruken av gester når vi snakker om fagbegreper, så har du sannsynligvis et problem. For du har kanskje ikke sett etter akkurat kroppsspråk og gester. Eller du har et videokamera som ikke fanger det opp. Basert på hva du er ute etter, må du utvikle et observasjonsskjema som fungerer. Og du bør teste det ut før du begynner å bruke det på alvor. Du kan for så vidt teste det ut ved å gå i et tilfeldig klasserom, eller av og til funker det å bare se videoer av undervisning på nett og bruke observasjonsskjema på det. Et observasjonsskjema bør ha med dato, og man bør skrive ned en del tidspunkter underveis. Det er vanskelig senere å huske om aktiviteter varte lenge eller kort tid. Og du vil veldig gjerne slippe å skrive en masteroppgave at elevene jobbet ganske lenge med å forstå teksten, hvis du i stedet kunne skrive at de jobbet i 7 minutter. Det er som sagt viktig å notere konkrete hendelser, ikke bare tolkninger. Det skal være mulig etterpå å gå inn og stille spørsmål ved tolkningene. Skriv konkret og ikke vurderende. Og ha da gjerne et eget felt for egne tolkninger, som da ikke, ja, det skal helst ikke bli fullt mens det konkrete er tomt. Er det noe spesielt du vet du må være oppmerksom på, så kan du lage et eget felt for det, så det er mindre fare for at du glemmer å se på det. Det kan for eksempel være kroppsspråk som du vil fremheve. Er det helt konkrete ting du skal se etter om er der eller ikke er der, kan du ha et avkrysningsskjema. Strukturert observasjon.
Husk at du bør anonymisere allerede på det tidspunktet her. Det hender at folk mister observasjonsskjemaer på vei hjem fra en skole. En spesiell type observasjon er punktobservasjon. Da skal man notere hva som skjer med bestemte tidsintervaller. Det er en måte å sikre seg mot at notatene blir for preget av et lite øyeblikk hvor det skjedde noe spennende, mens det ikke sies noe særlig om resten av tiden. Med punktobservasjon så er det forhåndsbestemt hvilke tidspunkter du skal si noe om. Her er starten på tre eksempler på observasjonsskjemaer. Det går an å ha et observasjonsskjema som det første. Det gir rom for å notere alt som er av interesse. Jeg regner med dere skjønner at dette er de første linjene på et langt skjema. Det andre eksempelet prøver å styre oppmerksomheten mot det fysiske ved at det er egne kolonner for hvor i klasserommet ting skjer og hva slags materiale som er i bruk. Det tredje skjemaet er et enkelt eksempel på punktobservasjon. Slike ting kan for eksempel være egnet til å si noe om hvor mye tid som brukes på forskjellige typer aktiviteter i et klasserom. Uansett hvordan skjemaet ser ut, så må det gjennomtenkes nøye hvordan det skal brukes. Hvis det er mer enn én person som skal observere, så er det opplagt at man må samsnakke på forhånd. Hva er det man forstår med de ulike feltene? Men, det høres kanskje litt pussig ut, det er like viktig om man er bare én. Fordi på et eller annet tidspunkt i fremtiden så må du kommunisere til andre om hva du har lagt i de ulike feltene. Og det skal du helst da ikke sitte og gjette på i etterkant. Det må du ha tenkt gjennom og skrevet ned, helst da i forkant og underveis mens du observerer. Så kommer vi til selve gjennomføringen. Så lenge det er mennesker inne i bildet, og ikke for eksempel bare dokumenter, så gjelder det at det er viktig å ha en god tone og framstå som vennlig og interessert. Og forskningsetisk så er det viktig at alle vi forsker på er informert om hva de er med på, og at de kan trekke seg. De skal ikke bare være informert, de skal ha samtykke til å være med, og de skal vite at de kan trekke seg. Vi starter automatisk å tolke med en gang vi møter andre mennesker. Så det er, som jeg har sagt flere ganger allerede, viktig å skille mellom hva som er beskrivelse og hva som er våre tolkninger. I kvalitativ forskning vil vi hele tiden være åpne for at det kan dukke opp nye momenter, og vi må hele tiden vurdere om vi skal holde fast på planen vår eller justere den. Vi må også vurdere om vi har nok materiale. Det skjer ofte at vi har gjennomført alle intervjuene vi hadde tenkt å ha, for eksempel, men vi ser at vi trenger flere for å få nok mat til analysen. I intervjuer vil vi ofte kunne stille oppfølgingsspørsmål, og vi kan til slutt også konfrontere informanten med våre tolkninger. Og det er en gyllen mulighet som vi ikke alltid har i andre former for forskning. Kvale og Brinkmann snakker om iscenesettelse av intervjuet. De første par minuttene av et intervju er avgjørende, skriver de, for at intervjupersonen skal forstå at forskeren er interessert og oppmerksom. Det er intervjupersonens erfaringer og syn som er det viktige. Intervjuet blir helt annerledes hvis intervjupersonen får inntrykk av at forskeren haster gjennom intervjuet og ikke er spesielt interessert. Det vanskeligste med intervju er å delta i samtalen uten å påvirke for mye. Måten du reagerer på et utsagn vil kunne avgjøre om intervjupersonen går videre til et annet tema, om en utdyper utsagnet eller om en går i selvforsvar, for eksempel. I rammen til høyre her er et eksempel fra Kvale og Brinkmann. Det er lett å forestille seg at de ulike alternative reaksjonene vil ha ulike påvirkninger. Altså om du bare sier eller om du er stille, eller om du stiller konkrete oppfølgingsspørsmål. Men en oppfatning er jo ikke noe statisk. Ganske ofte er intervjuet en mulighet for intervjupersonen til å diskutere et tema litt med intervjueren og seg selv. Og kanskje kommer intervjupersonen til nye innsikter. Et eksempel som finnes i litteraturen er
en elev som skifter, blir intervjuet om frihandel og skifter syn i løpet av intervjuet. Er det problematisk at den du intervjuer har en annen forståelse mot slutten av intervjuet enn hvis ikke intervjuet var gjennomført i hele tatt? Det kommer kanskje an på hva målet med intervjuet var. Skal vi intervjue barn, så er det en del ting vi må tenke på. Naturligvis må spørsmålene være på en form som barn forstår, og bør ta utgangspunkt i konkrete erfaringer, ikke abstrakte begreper. Barn kan ha en tendens til å være spesielt interessert i å gi de svarene som er forventet av dem, så vi må være ekstra nøye med å unngå ledende spørsmål. I tillegg er det en fordel at intervjuene skjer i trygge omgivelser for barnet, og de må få stadig bekreftelse på at de mestrer situasjonen, og at det de sier er viktig. Spenningen mellom nærhet og distanse legges mye vekt på når det gjelder observasjon. Fangen råder oss til å skrive grundige notater, ikke minst første gangen vi er et nytt sted. Fordi vi da har en distanse som gjør at vi legger merke til ting som vi senere vender oss til. Etter hvert som vi kommer mer inn i situasjonene, får mer nærhet, så mister vi kanskje evnen til å se slike ting. Det som i første omgang virker uforståelig, kan være spesielt interessant å ta tak i. Men samtidig, du har jo dine ting å fokusere på som har grunnlag i teorien og tidligere forskning. Det er viktig å klare å fokusere på det samtidig som man er åpen for det som ikke passer inn. Det er viktig å ta seg tid etter observasjonene til å gå gjennom notatene og utdype ting. Få ned på papiret detaljer som du ikke rakk å notere. Noen velger heller å snakke fritt inn i en båndopptaker om notatene sine og hva de tenker er viktig å huske på som ikke står der. Det er lov å skrive om egne tanker og følelser. Det kan være interessant for å vurdere dine egne tolkninger i ettertid. Men det bør jo da være tydelig at det er dine egne tanker og følelser, og ikke konkrete observasjoner. Klasseromsforskning kan av og til gå over flere år, men hver observasjon begrenser seg jo gjerne til én skoledag. I et masterprosjekt så er det ofte snakk om noen ganske få dager med observasjoner alt i alt. Det er vanskelig å vite når man har vært i klasserommet lenge nok. Generelt i forskning så er det noen tommelfingerregler. Du skal observere til du ikke lenger blir overrasket av noe. Men om det i det hele tatt er mulig i et masterprosjekt, det er litt vanskelig å si. Uansett, også i gjennomføringsfasen så må man gjøre såpass med foreløpige analyser at man får en følelse av om man har observert nok, eller om man må observere på flere skoler, eller mer på den eller de skolene man har vært. Man kan derfor ikke avslutte observasjonene uten å har startet på analysene. Jeg har sagt ganske mye, føles det som, i dag, men ganske mye av det kan knyttes til de fire punktene her. Balansen mellom å komme nær informantene og å holde tilstrekkelig avstand. Den balansen går gjennom alt fra valg av metode, valg av informanter, og så videre. En annen balanse er balansen mellom forhåndsbestemthet, forutbestemthet heter det kanskje, og fleksibilitet. Vi har tanker om hva vi må ha av data når vi går ut og intervjuer eller observerer, men vi må være oppmerksom på ting som kan skje som vi ikke har forutsett, og hvordan håndterer vi det. Balansen mellom påvirker mye eller lite må vi ivareta enten vi intervjuer eller om vi er i et klasserom og observerer. Balansen mellom empirinærhet og teorinærhet har vi også. Skal vi først og fremst samle data som belyser de teoretiske begrepene vi har med oss, eller skal vi ta utgangspunkt i det som informantene forteller? Dette skal vi også snakke om neste uke når vi kommer til analysen av dataene. Og her er referansene som er brukt i disse to powerpointene.